Hei, Espen. Her er en bitte liten teaser på hva jeg holder på med når det gjelder Researcher 2.0. Som du ser, så kommer det til å bli veldig forskjellig. Her har vi også en liste over alle publikasjonene mine. Men bare én publikasjon er jo litt lite, så skal jeg gå til BibDesk og legge til litt flere publikasjoner, så vi har litt å leke med. Skal vi se. Sånn. Da har vi de. Kan vi selvfølgelig filtrere lett. Så kan jeg åpne en PDF. Så kan jeg bla langs den PDF-en, og så kan jeg ta litt notater her. Mens jeg tar notater, så kan jeg selvfølgelig fortsette å bla i PDF-en. Og hvis jeg ser noe interessant, så kan jeg sette inn sidenummeret. Så skal jeg ta en titt på en annen publikasjon. Og ta litt notater her. Ja, kan automatisk si det null, men det kan jeg jo lett endre. Så kan vi gå tilbake og titte på denne. Det er alt vi har nå, men dette er også en desktop-applikasjon som er helt integrert, som du kan laste ned og kjøre på din egen maskin. Altså ikke ennå, men etter hvert. Så den kjører ikke på nettet i det hele tatt. Alle PDF-ene og sånn leser den bare fra bibdesken min foreløpig. Og dette tok meg Jeg starta i dag tidlig. Og jeg har aldri brukt det rammeverket som jeg bruker til å programmere på. Så jeg syns jeg har kommet ganske langt på én dag. Jeg har jo egentlig ikke mye tid å jobbe med dette her, men jeg syns det er litt lovende, må jeg si. Så vi får se.